If jeg bruker mine super hacker skills til å finne koden ut av deg. Gubbe! Science solvers. Ok, here we go. Nei, du burde ikke ha som science solved. Men... Det har vi ikke. Det er en setning, det er ikke... Altså, hva er tid jeg har sagt science solved, så er jeg heldig at du måtte S-O-L-D, solved science. Takk han deg, Sine. Hey, kid. Science! Guess I'm ready. Guess I'm ready. Pre-made. Alice Frøy, Røynti. Ja, that's science. Freaking science. GLaDOS! Fuck. Hva er det hinn nødne, Simon? Jeg vet vi tre, jo. Jeg sitter hjemme, jeg heter Shemara. Hæ? Hva er Shemara? Man er jo bare fyrre. Ja, men det er irrelevant, sier Simon. Det er irrelevant. Jeg har Shell. Ok, begynn det jo. Og jeg har Cave Johnson, sjående. Ah, ja. Companion Cube. Og Cake. Cake, ja. Det er faktisk alt mulig, ja. Det er faktisk alt jeg skal ha. Ok, hva skal jeg gjøre? How am I gonna kill this worm? Oh, nei! This backfire. What were you even thinking? Jeg glemte... Myra, det er ikke sjål, da. Jeg glemte det at... jeg glemte hvordan det står Explosion Radio Series spelen. Jeg har størst, ok. Ok. Nei, størst. Jeg helt bare da minion at det. Ok. Så du helt, ok. Ok, sårlig. Du hører botten stemme eis til. Fytte inga der. Hører botten at det stemme. Mind blowing. Oh my god! Ja, vi ber her. Sandlast. Atle, kom. Det er momentet da vi funderer oss nære, Simon. Pile up. Pile up. Way too much portals. Yeah. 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 Lucky! Så er det... Ah, el! Til Levi Durst! Ah, ja, shit, passer. Ja, men... Jeg tømte ikke konga tås av uttrykken om det, men jeg gjør det om han sier. Switch worm? That's fair. Ha ha! Ha ha! Oh my god, glemte alt om det! God no, god no, no, please, god no! God no! Nåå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  Grave jøkken er innenfor, og så kan du ikke grave jøkken etter. Hvordan rikker der? Du kan ta genka, og så hvis du truster av der, og blir om etter, så hopper der opp etter, og så kjøsten der neste ved dere, så blir det grave, og så graver det liksom opp etter, og så blir det for en ny rett spørre, så knapp igjen. Og så er det. Resta der manuelt etter? Ja, der kan man. Så at man har til, så er det. Hva er hun så klar jeg kan gå inn i filmen? Du har ikke switch worm her. Come on! Nei, ikke bruker switch worm. Du fucking tar på det. Åh, god, du sokker. Nei, faktisk ikke, men jeg er glad for at de skjer det. Hvor har jeg brukt det til de skjer? The fuck skal jeg bruke det til? Det er nærmig, det lever i 1,6. Bettere enn jeg. Nei, du skal sjekke Gordon Freeman. Hello. Gordon Freeman. Ho ho. You are now thinking with Ninja Rope. You are now thinking. Hank de Sjåla. Ja. Oh. Vi har ikke du ikke Sjåla. Du jævlig. Can't you see I'm already hanging? Kan man dette nøye å komme vattnet her?
It's payback time! Kan man dette vatten? Er det vatten under her? Det er definitivt vatten under. Shit, så man. Shit. Ja. Okay, it's payback time. Hva da, Tom? Varsågod, jeg er ikke gravity. Nei, da. Hukser du til så mye hukser jeg til hukser? Jeg har tenkt jeg gravity, men... Jeg har ikke masse sier sånn. If jeg bare at... Jeg får bare reka min der oppe, og så kom til hona dekker ned. Alt, du kan ikke klare seg en dag nå. Hurry up already! Nei, jeg har ikke norsk vi! Hvor er det vi? Så er det mega cool slow motion moment, for jeg ligger trusht jeg minne, for jeg fann ut det. Du ikke bare er for en akkurat lykke. Jeg er til true skyft. Ja. Turns out I did. Uh-oh. Jeg håper lenger det. Altså, Levi. Wow. Samme, kjøtte! Vil du si det? Ja, da skal jeg kjøpe. Det var så kraftig. Rekte så fucking synd der, og liksom backtrack-runnen der. Lik meg, hello! Jeg er som straight by nose, jeg ser. Such it is all the worst. Levi, 1,6, ok. Ja, altså, så dit det er sentage ned. Jodarsen, nei, Jodarsen, Kjarsen nå. Ja. Oh, ok. Oh, shit! That went better than expected. That escalated quickly. Ah, shit. It is so screwed. God. You kept sending? Jeg vet grunnen til at jeg har tatt oss et døgn med teltspill. Ok. Ja, og her tar to seg der vi er en sånn spiller i Counter-Strike Global Offensive. Og han tror jeg har gått Steam nå. Anarchy. Can't you engage me ut fra han heter Arnar? Arnarki. Hva snakker du om? Ja, det der var bursen å ta seg via en spalt teltspill. Så sa man med, så sa, ja, kjønner man, og så sa man. Asj, god, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Ta seg! Ok, nå er jeg her, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Ok, kan du? Team Shazum skal få Arnar fra deg. Åh, men. Var det godt? Var det til verst? Jeg håper det. Jeg har ikke haft ut til å hukse om det. Ok, og så... Sammen er en Dota-klips, og så... Mario! Ok. Så det er ikke sånn... Men jeg tar tåse, mest om det var skalet og alt det. Hva for rolle spiller du igjen? Spill? Altså, fucking spørs? Yeah. Come on. Jo, hva spalte jeg om Dota? Nei, jeg har sett det som mest som ikke, det er bare små. Ja, fuck spalte jeg om Dota. Det er viktig. Nei, altså, jeg hadde ikke han spalte Dota. Det er viktig, spørne gang! Men, man sa ikke hvor det var som spalte. Tror jeg det er sånn... Men man sa ta i han spalte, ta sammen da. At han spalte Counter-Strike. Det kan hette oss. Men Dota sa, ta sammen på at... Jeg vet ikke, det kan hette oss. Jeg hadde vært det beste intervjuet. Ja. Ja, han fikk... My god, du måtte finne han! Ah! Nei, han hadde... han fikk last kill i en bana. Yeah. At vi sniper alt. Vi sniper alt. Selvfølgelig skal ta vi. Bare jape seg, så faen vi kjører sånn. Så tvett, og så... 360, no scope, okay. Skåd, eller whatever. Nei, jeg hadde ikke mye det vi. Oh, Simon er on a roll, ass. Altså, en healer der. The sheep is a lie. Oh, man, jokes on you! Oh, man! Sucker! Jeg må helt gjøre det. Nei. Men jeg er Simon. Jeg har vært tævers. Kassen er vært tævers. Ok. Hva er det da? Nei, du vil vite.
senere. Gjør hva det er bra. Ok, jeg kan gjøre for det for brukeren, ja. Du skuffer hvis du ikke bruker. Nei, jeg kan ikke bruke den. At det er super top secret. Ok. Super big top secret. Åh, skuffet! For han ikke jøkken. Da. Men nå får han ikke jøkken. Ha-ha! Ha! Ja, det blev fan. Oj, jag hörde sig inte. Ja, jag hörde. Hej, det är tältet. Det är shot. Shit, vi shot tältet very nice. Jag har lite even Steven för att det är double shock on DJ. Fuck, så helt otroligt att få i grävstenar kvar för. Ja. Yeah. För dig. Du går vatten upp för dig att spela. Mm. Ah, jeg tror at det var super cheap, men ja, det er nok skatt kast. Ja, nå. Nei. Ja, du kan ha klart det. Seriøs, men jeg sier i dag så han kan følge jeg. Hjalmar. You believe in him? You believe in him? I never did. Ja. Peabody. Jeg tror han er Peabody. Peabody. Du gjør vrange mening. Vi har et robot som pipa di. Du hadde penis shaped. Penis shaped. Hvor er du først å pisse? Så før han eisen til å pisse. Ja. Det er altså nok som bare det handler om det. Do you believe in miracles? Oh. Nice try. At A least. Plus for trying. A plus for effort. A plus sucks som den extra score här. Fint pröva. Men nu får jag bruka den så väl. Uh-oh. Whoa! Where did he go? Dammit. Det er ikke livet. Where did he go? Whoa! Yeah. For cousin. This ball, I am. What happened? Ouch, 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 ouch. Wait, how can fuck end that value for you? Jeg vet ikke hva hendte kjøver noen. What the damn? What? I don't know. Just as fuck. Hos, Hurry up already. I'm a bald out of my head! No! You're not supposed to do that, Asper! Well, du ikke hva sex den hele? Jeg er ikke annet, Garnish. Nei, nei. Jeg tror ikke å si det, det er for snøyd. Where did he go? Where is he? Where did he go? I'm a ghost! I'm a ghost! I'm a ghost! Men altså, jeg kan si at det er at Saxton Hill, han er han som dreper seg på et helt der. Red, Levi! Red! Ja? Yeah. Oh. I would know this yet. Du var sånn. Ja. So science. Vi er det tydelig ikke aperture science. Ha, det er ghost burning. Ja. Ooh, skills there. Go, go, go. Hopper. Oh. Oh. Da. Sick place. Kansa. Hmm. You can do it! I yes. Believe in you! If you can, if you can, you suck. So. Det var kikk seg, det var kikk seg! Kassa! Magler bare etter bra. Han lyser kroos! No! Magler bare etter bra. Stein, there we go. Boom! Let's go! Her er den. Haltje, jeg vet ikke hva det er. Oh, whoa, whoa, whoa! Haltje. Ok. Hvordan gjør jeg sånn det jo? Det er unga deg jeg henter.
It's like he's a spy. Okay. Så borde kanske bara just att. Men så må jeg rega plettskott. Det er jo nok så ringt. But I am up for the challenge. There is nothing that a SE worm cannot do. Mikke Australia prat. Tobarskatt, vi sitter det ikke, ja? Ja, if it's just a surprise attack. Nei, som personer, men jeg... Hvor kan jeg stå for en Australia? Å nei, jeg får litt å døy! Heit akkurat du räcker upp med sån här. Att han får han så högt upp att han klarar vänta på ett arren. Ja, det är trygg att nej, det är tre. Ja, det är nog så ironiskt att det enaste av vapnet som inte någon klarar räcka vid till er styrmen sin. Hon är för jävla fans. Tisnär. What to do? Get out of here! No! Jesus. Ah, Ned! Ned! No! God, Mr. Death. Go there! Go there! Go there! Go there! Go there! She gonked us, man. Not even close. No, but the dinosaur chain, it's there at 16 Hale, 80 and SC 88 there. They had a legend, a mega awesome surprise attack. Stakker SC, isn't it? Yeah. Så det är jag och känner för sig där, hur ser du? Så man brukar vapen, det är alltid man kan... Yeah, man, well, hvis man egnar med sin liv, så blir han vuster. Tänker du efter? Tvär? Ja, Richard! Jag har faktiskt Richard all along! Ingen vatten! Fun fact, Essie ständer här som i helt en stål och iron. Ja, det är sjovligt. Vi är han här, eller? Nej, han står uppe i grossen. Är han så han visste på att det? Jag alltid var Jesus, Simon. Jag alltid var Jesus. Nej, Jesus så... Han står inte för oss, han hänger på grossen. Han hänger, ja. He's just hanging out. All right. That's just hanging. Okej, nu måste jag lycka att göra allt jag kan to save my own skin, så... Du har inte skin, du har mackor. Jag är färg efter Levi 1,6, men okej. Att det kan effektivt i första kassan. Nice! Och du finns coola kassa. That's not wonderful, that's terrible. Killed that. Det är som att präka. Det är som att präka. Det här är det jag får ha gjort mig och känd igen för nian här. Vi syns när Levi. Efter att jag har någon arbetskassa. Ta fäck ett double time medan jag är 6 sekunder ett. Vi har inte omvandat jag mer. Så jag kunde vänta allt. Målvars på mig. Fucking Jerry! Dark side! Fuck kan Jerry härifrån? Vinna. Ja, I'm coming for you! Du glömmer en av viktiga detaljer som imorgon. God. Vi spelar vi imorgon varsågod! Alltså, jag kan inte bugga den här uppe för hon bräster bara när hon kommer hit till Levi. Nej, nej, jag säger bara att du först inte gör det alltså. Ha? Jag säger bara att du först inte gör det. Ja. Kassa! Kassa! A little bit more! Yeah! Svart han att han går ut ur. Okej, jag är bara... Horse with no name. Ha? Nej. Ha? Det är det. Kassa, kassa! Oh, yeah! Oh, yeah! Precis! Oh, yeah! Next one, man. Better part. Hey, Atle Moon er der, Alan. Ha! Ha, oh, yeah. Insufficient, yeah. Okay, jeg er helt sikker på hva dette er for uslutt jeg som er her. Hvor er brasen? Shit! Hæ? Ta en leip, ta nærst noe vitt til. Og en brester kjøs som en nærst mye når. You want me to demonstrate? Jeg halte faktisk ikke for jeg brukte den i, men jeg får jeg prøve. Ja, han leip bra. Ja, han leip så høyt.
Så det hvis hun ikke lever høyt, så... Hei, det bare akkurat ligger en glur. Yes, sir! Ja, lykkelig. Kjent hun lever fra pappaen, datter! Next! Jeg kan si hva han... This time! I'm in! Kjent hun lever fra pappaen, datter! Nei, lever fra pappaen, datter! Og så var det game show, sanker back on. Jeg har lyst til å nase meg til Agen. That's sad, sad life of a bullbap. Of a bullbap? Of a grouse tissen to you, man. Ja, Levi, jeg skal bare fuck etter fjattelig, jo. Jeg greier bare etter kassa. Yes, sir! Hva sa jeg da? Kom og grave med meg, Levi! Kom og grave med meg! Fuck your box, ass man! Oh, man. Not in person, ass. Okay. I'm coming for you! Levi, you... don't want your shit, ass man. Show some mercy, ass. Kassa! Kassa! Kassa til meg, da! Fuck meg, au her! Hva er det med at du ikke har skått? Kassa! Kassa! Oh my god! Kassa! Nei! Just you wait! I'm loving it! Nei, nei, jeg tar stand for... I see. Nei, nei, jeg tar stand for mulbap! Fucking mulbap. Nei! Hengt du seg selv, mann, her! Hengt du seg selv? Jeg er en kjær! Yes, sir! Ja, det er jo ikke bra! Oh, it's out! Oh, it's out! Hvor kan du legge litt inn der? Ja! Dishta ser moltklubbene kort, yeah. At den jack... Missed me! Insufficient. Kan vi S, Bernd? Du kan rekke han? Ja, Bernd. Ok, Levi, skal slutte dere sammen. Team Mulvab. Team Mulvab. Oh, shit! Så er vi bare... Who the fuck are you that's open, man? Save a battle, act casual, act casual! Don't panic! Okay, Levi, remember this? Yes, I remember! It's all coming back to me now! Come on, don't let Espen bare vinne! Let the Onka vinne! Let the Onka vinne! The other winner is me, me alone! In this game, there are no winners. Only science. Only science. Men vi har solgt det science, Espen. Shit! Nå, bare for jeg tenkte min det komplisere deg, så... Bare prikk vel! Ja, perfekt. Perfekt. Åh, jeg skal lente av deg. Åh. Får du ikke skrive en e-mail? Nei! E-mail is for the week. E-mail, p-mail. Haha. Haha, ja, hoho. Dår, ja. Så må jeg snakke... Kom on, man! Jeg var litt dead skrevet av meg, Rob. Spørst du da. I'm coming for you! Sorry. Dyrt du som holdt røstene. Ja, sånn da. Helt utenfor så har jeg gravd ny res for. Eiii! Hatt du nå? Det var ikke snill hopper. Du hopper veldig. Ikke akkurat det her for Suicide Mountain. Suicide Mountain. Suicide Mountain. Seems about right, huh? Botta går ikke følge på innen, hva fuck? Jo, et eller annet programmerer jeg til da.
Fui. Et advantage vi har fui nå? Lære. Ja, så lære. Lære. Skal jeg gjøre. This learning. Så, nå kommer vi prikk vel vi. Da mykkel ned i hverandre også. Henta prikk vi vel gå. Ah shit, jeg vet ikke hva skal hoppe i rom. Hoppe, falle. Falle. Trust me, I jump a lot. Ai. Trust me, we do science. Do not science. Okay. Do not compromise. No, I question my science. Du var ikke det ene som åpner. La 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 la. Ja, i et livet vi nødre, Jora! Nooooooo! Åh, jeg må stått i roll igjen. Well. Atler minner er merkt av lanter nå. Ja, jeg spruffer lant. Jeg vet det, det kom til det minste landet på, er en dodge lant. Krasja hjerter.